Slik ser råvågen ut når den kommer fra sitt leie i jorda. Utseende og kvaliteten kan være forskjellig. Oljen inneholder en innviklet blanding av væsker som blir skilt fra hverandre i et raffineri. Vi får disse hovedproduktene. Bensin, smøreoljer, petroleum til belysning og drivkraft, brenselolje til oppvarming og drivkraft, voks til lys, asfalt til veier. Oljeproduktene kan danne råstoffer til mange ting, for eksempel kosmetikk og parfymer, maling, kullstoff til bil- og sykkeldekk, trykksverte, fruktsprøytevæske. Råoljen finner man mange steder på jordkloden, men de største forekomster har Nord- og Sør-Amerika, Østeuropa, Mesopotamia, Kaukasus og det fjerne Østen. Hvordan oljen ble dannet vet vi ikke sikkert, men mye tyder på at den stammer fra organiske stoffer, sannsynligvis fra mikroskopiske organismer som levde i grunt vann. I løpet av millioner av år har disse organiske levninger sunket til bunns og er blitt dekket av slam og sand. Dette foregår fremdeles, og de eldste avleiringer kan ligge hundrevis av meter under jordoverflaten. Stort trykk og høy temperatur har så omdannet avleiringene til olje. Av og til trenger oljen opp til jordoverflaten og blir borte. Det hender at oljen brenner. Råolje som har trengt fram til jordoverflaten er blitt brukt i hundrer av år. Ofte finner man tykke fjellag over oljen, og disse kan være så tette at oljen ikke kan trenge gjennom dem. Ettersom det indre av jorda ble avkjølt, ble det ytre skallet for stort, og oljen la seg i folder. Og ble holdt under veldige trykk fra vann på hver side, i en avgass som samlet seg over den. Et slikt fenomen kalles antiklinorium. Oljen fyller de skal sjøer, men den utfyller porene i oljenes sand på samme måten som vannet i en sand. De som leder etter olje kan finne slike antiklinoria, som ofte ligger hundrevis av meter under overflaten. Over hele verden leter olje, i tropiske skoger, i ørkener, til lands og til vanns. Ukjente områder kartlegges nå ofte fra lufta. Men nøyaktig landmåling må foregå på jorda. Geologene forsøker å vurdere sjansene for å finne olje ved å studere fjellag som bryter fram i dagen. Fossefall, isbreer og elver har tæret bort jorda, så man kan se fjellagene som ligger under. Vitenskapsmenn har funnet fram til nye metoder.
De fyrer av sprengstoff på overflaten og måler den tid det tar før vibrasjonen når ned til et lag som kaster den tilbake. På den måten får de et begrep om hvor langt nede et mulig oljeførende lag er. Men den eneste sikre undersøkelse er boring. Nå for tiden bruker man utelukkende roterende bor. Med denne metoden borer man jorda på samme måten som man borer hull i tre. Boret holdes fast ved hjelp av den såkalte Kelly, og denne føres rundt av et vannrett svinghjul som igjen blir drevet av en motor. Toppen av boret holdes av en virvel slik at det kan rotere fritt. Borelengden holdes av en heiseblokk som senkes etter hvert som boret skjærer seg ned. Det skjøter. Når det skittes ut, må man trekke hele borelengden opp. Dette bordet er stoppet til. Det kan bety at man har nådd et lag hvor denne boretypen ikke passer. Det er egne boretyper for alle slags lag. Dette boret passer i middels hardt fjell. Dette passer på bløtt fjell. Og dette på leirlag. Ettersom borelengden senkes, kiles den fast til boret, så det ikke faller ned i hullet når neste borelengde blir skutt fast til det. Borelengden blir skrudd fast ved hjelp av store rørtenger. God boring avhenger av lederen. Hans instinkt og erfaring forteller ham hva som foregår i bunnen av hullet. Instrumentene viser ham belastningen på kabelen og rotasjonshastigheten. Når boret gjør 80-90 omdreininger per minutt, må det avkjøles, og en slamvæske presses ned gjennom en slange til det hule borøret. Det er hullet nederst. Slammet presses ut gjennom disse, og tar med seg boremel og steinstykker til overflaten. Den hastighet slammet må pumpes med, må kontrolleres meget nøye. For slammet liksom murer til borhullet og hindrer at det faller sammen. Vekten av slammet hindrer også gass og vann i å trenge fram. Maskinisten sammenligner egenvekten av slam og vann. Geologen foretar forskjellige prøver. Her finner han mengden av sand i en bestemt mengde slam. For mye sand vil ødelegge pumpene. Hvis slamvæsken blir for tykk, vil boret ikke skjære. Man prøver derfor tykkelsen ved å holde en del i en sylinder og måle den tid et bestemt kvantum tar for å renne. Kjernen blir brukket opp i korte stykker. Fossilene gir verdifulle opplysninger om lagenes alder. Dette er et forstenet blekksprutskall som viser at boret har nådd mesozoiske lag som kan være ca. 40 millioner år gamle. Dette er et forhistorisk leddyr som finnes i paleozoiske lag som kan være 400 millioner år gamle. Borhullet må være loddrett, og man kontrollerer dette ved en praktisk prøve.
En messingcylinder fylles med syre og et lite metallrør senkes ned i den. Cylindren med dette rørstykket settes så inn i en torpedoformet beholder. Denne senkes deretter til bunnen av brønnen. Etter 10 minutter vil syren ha merket rørstykket. Hvis borehullet ikke er loddrett, vil jeg kunne se dette av den etsede kurven. Ettersom boringen fortsetter, blir borehullet foret med rør som sementeres på plass. Disse rørene hindrer borehullet fra å falle sammen, og holder også grunnvannet borte. Hvis man er så heldig å finne oljeførende lag, fjerner man boretårnet, og oljeføringen avpasses ved hjelp av sterke ventiler som er i stand til å motstå trykket. Og man fortsetter å lete etter olje. Brønner bores i ørkener, i tropene, ja til og med i havet. Ofte ligger brønnene langt fra kysten og i uveisomme strøk. Ofte må man legge rørledninger hundrevis av kilometer for å nå fram. Grøfter må graves, rør sveises og legges. Thank you.
Palmeoljen blir raffinert i det distriktet der den finnes, eller den kan raffineres i det landet der produktene selges. Raffinering består hovedsakelig av en destillasjonsprosess. De forskjellige deler av råoljen har forskjellige kokepunkter, og de separeres ut i spesielle kjeler. Hovedproduktene blir så viderebehandlet og renset. Til slutt blir oljen lagret i store tanker, og den ferdig til skipning. Tankbåter frakter produktene til alle verdens kanter. Proceed to Melbourne to discharge pot cargo on Tuesday. Sail for portside. Discharge 3,500 tons liquid fuel. Discharge 2,000 tons fuel oil. 2,670,001 gasoline. 3,950 tons gas oil Hamburg. Proceed Surabaya, reporting Rotterdam, sail to San Pedro with 1,330,960 gallons kerosene.